Hei, jeg heter Rebecca, jeg jobber på Sølvberget, og jeg har lest Gul bok av Zeshan Shakar. Denne boka er helt ny, og dessverre så er han utlånt nå, så jeg har han ikke med meg i dag, men jeg var heldig og fikk snappe han opp på en ukes lån. Zeshan Shakar har skrevet en bok før, og den heter Tante Ulrikkes vei, og det var en veldig stor suksess. Og Gul bok, det er en roman som virkelig lever opp til forventningene fra den forrige boka. Gul bok handler om Mani, som nettopp er ferdig med mastergrad på BI. Han er fra Haugenstua i Oslo, og han har en drøm om å få seg en jobb i et stort konsern eller privat og tjene litt penger og sånn, men det får han ikke helt til. Og det blir ganske mange avslag. Til slutt så får han allikevel jobb i departementet på Y-blokka i Oslo. Og her skal han jobbe med budsjett og statsbudsjettet, og ikke minst Gul bok. Det som skjer når han får denne jobben, sin første voksenjobb, så merker han ganske tydelig at det er en stor forskjell på han selv og de andre som er på hans alder, som jobber i departementet. Mani er vokst opp på Haugenstua i Oslo i et flerkulturelt miljø. Faren er alene med han, mora er død. Og i løpet av oppveksten så har han på en måte et bilde på hvordan han ønsker å få sitt liv. Og det miljøet som han vokser opp i, det har han med seg også når han begynner i den nye jobben i departementet. Forskjellene er ganske små, men etter hvert så blir de mer og mer fremtredende. For eksempel så når Mani får seg den nye jobben, så tar han med seg kjæresten sin på teaterkaféen, fordi han ser på det som den fineste restauranten i Oslo. Når han forteller dette til kollegaene på jobben, så får han litt sånn rare blikk og litt sånn, «Åja, er det, men ok, ja, så fint da». Det som vi ser i boka er at det er store kulturelle forskjeller, og kanskje vi kan kalle det verdiforskjeller også, fordi at mens der som Mani kommer fra, altså der som han har vokst opp, så er det snakk om å få penger, fine bil, fin leilighet og fine ferier til eksotiske plasser. De etnisk norske kollegaene til Mani ser gjerne på dette litt sånn flashy livet som ikke helt det de ønsker seg da, at det er mer hytteturer og tid med familien og eksotiske restauranter i Oslo som er det mest spennende. Og det viser seg jo det at han sliter litt med å finne seg selv og sin plass og hvem han egentlig er. Mani har også en kjæreste, og de holder dette forholdet hemmelig for sine respektive foreldre. Men hun har nok litt makt over han og overtaler han til å leie en leilighet på rett ved Solli plass i Oslo, som er liksom på vestkanten i Oslo. Det blir jo etter hvert en ganske dyr ting å gjøre. Og i det så kjenner han nok litt på at er det her jeg skal være? Er det dette jeg skal gjøre? Er det dette livet jeg vil ha? Eller skal jeg prøve noe annet? Og Mani han jobber knallhardt på jobben sin og setter seg inn i veldig mye som han ikke har vært så veldig interessert i før. Dagsnytt 18 og leser ganske mye nyheter og sånne ting for å holde seg oppdatert. Så det her er en veldig flott historie om en unge mann som prøver å finne seg selv og finne ut hvem han er og hva hans identitet er i sin nye hverdag. Språket i Gul bok er veldig godt. Og det oppleves som lettlest, samtidig som stemningen er hverdagslig og veldig god og varm. Og man får veldig mye sympati med Mani, spesielt når han har for eksempel kjøpt seg nye sko og kommer på jobb med det, og det er en sånn der glede å lese det, og man heier på han hele veien. Hvis jeg skal si noe om andre ting som kan minne om denne boka, så må jeg jo selvfølgelig dra fram Tante Ulrikkes vei. Og så vil jeg også trekke fram noen av disse ungdomsseriene fra NRK som snakker litt om dette å vokse opp i Oslo og de store kulturforskjellene som er innad i byen der.
Og hvis du lurer på hva Gul bok er, og hva den titelen henspiller på, så er det altså første utgaven av statsbudsjettet som Mani da sitter og jobber med på jobb. Og cruncher alle disse store tallene for regjeringen.